Bra. Ja. Og vi har gjort dere med meg før vi hopper. Ja. Bedre. Kom igjen da. Jobb med den. Bra. Da skaper vi rom for kantene våre til å gå opp. Fordi hvis vi kommer oss opp her, så har vi rom til å møte, vi har rom til å bevege oss, og rom til å rotere. Vi greier ikke å gjøre de samme tingene, men vi prøver fortsatt å gjøre de samme tingene, og det er litt dumt, fordi med en gang vi kommer til det stadiet, så må vi være litt smalere enn å bare kjøre samme løpet. Ja, her står jeg med Vanja og Marie, som sto for skåringen i dag. Vanja, fortell litt om skåringen din. Ja, jeg kommer på løp da, fra motsatt kant, og får trøkt ballen i mål, tror jeg. Men det gjør den ikke, så den ruller videre forbi linja, og så bare løper jeg inn og skårer. Og det var fryktelig deilig å sette inn den 2-1 der. Det var veldig bra. Og Marie, skåringen din da? Ja. Det var vel et forsøk på en innlegg som gikk litt for langt, men så gikk den inn i mål, så det var veldig deilig. Langskudd. Ja, jeg fikk så vidt med ballen gikk i mål der. Ja. Den kom veldig fort. Plutselig så skjøt du. Ja. Ja. Veldig deilig. Veldig deilig. Ja. Gratulerer med seieren av det. Tusen takk. Takk. Sykt bra jobba, jenta. Veldig bra. Ja, jeg er fornøyd. Herlig. Enda i det. For deg som vil er ditt år av deg. Gratulerer! Så vil jeg døye dagen til Julie L. Og
Marie som har bursdag i går. Yeah. Fantastisk. Det er kake her til alle sammen. Og kake. Kostaker. Slag. Når de først er i slag, finnes det ingen annen.